Hei sann, Hopp Mikael her. Og ja, velkommen tilbake til Call of Duty Ghosts Road to 50 og ja, I dag så spiller vi Ground War på um, Bayview, hvis jeg ikke tar helt feil. Og vi fikk First Blood. Men um, det var ett kill, så Det er ikke bare nok for meg. Um, vi skal prøve å For det første Få... Oi... Få få, 50 kills, og vi skal prøve å få, Oi, vi skal prøve å kampen nå. Eh, Det er jo alltid kos kamp, eller Eller match da. Eller vin, ja, ja, whatever. Um, oi, Timmy tok han henne. Ja. Det var sløsing av bullets. Eh. Ok, det til å komme her nå snart. Etter helt fel. Oh my god, han tåler Jeg visste det kom en! I knew it! Um, ja, ja. vi fikk noen kills. Jeg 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 forresten å sette opp uh, killstreaksen min igjen. Ja. Um, under expen, så uh, jeg måtte bare tenke hva si. Og i dobbel XP um, satte jeg ned killstrikkene mine, så jeg skulle få mer XP. Uh, og Da satte jeg på Z-kom i stedet. No? OK, Timitzen tok dem. No, I I forgot. Ok, Vi fikk en Z-komité. OK. Kommer han til å komme inn her, eller kommer han til å gå inn? Uh, go, go, go. Oi, jeg feila. Hashtag fail. Men det her er andre matchen min dag, så ja. Det er kanskje ikke det beste, men uh, Var det der? Nei. Der var det en borti der. Ja. You you, you satt og camp. OK, vi ligger under. Da skulle jeg egentlig ha tatt den av, ah, ja ja. Men uh, vi Vi gjør sånn der, og så skjer det ingenting. Så dør han, ja. Så kommer han til å komme, eller uh I don't know where you're at, bro. What? Å ja, det satt en der. OK, OK, OK. Men det kommer fortsatt herifra da, så Jeg må nok fortsatt hjelpe teammatesen. Assist? I don't like assist. I work um, okay, teammate. Der var du, ja. Uh, har fått og tatt noen caps der, teamets. Hashtag get knifed, bro. Team eight, move out of my way! Uh. Uh, ja. ja. var du, Det han, han døden, eller til å komme her nå? Uh, I don't know. Da var den i hvert fall. Da var den til. Bare oh, den bak meg. OK Wow. Yes, da, I got the kill. Hæ? Å, kom igjen. Med, med en plass da. Uh, det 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 det. fortsatt ut som er folk her. Ja, var Fiende Odin, hva no, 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 no. No. nei. Nei. Dø. OK, vi har 20 kills. Vi mangler 30 kills. Det er ja. Vi har en liten vei å gå. Uh, jeg vurderer å sette over til en mer rushe-class og å, å rushe mer. eh, um, Vi bruker Honey Badger. Den skyter litt fortere. Oi, den ja, granade, granada, Kom ut, da. Kom. Der er ja. jeg. Um, oh, den tingen der, altså. Det var ikke smart av meg. <laughs> det var aldeles ikke smart å gå ut der. Um, det kommer til å være noen der, ja. Det gjorde det. Nei, nå har jeg er ikke fått Eneste hund engang. What the fuck? This is bad Michael. Bad Michael. OK, det var ikke meninga å komme så fort inn i en gunfight, men uh, Ja. Og så forresten, beklager at uh, den videoen her kom litt sent. Uh, men uh, uh, Jeg har vært på skolen, så jeg har ikke hatt tid til å recorde. Jeg har jo hatt tid, men f.eks. på søndagen, var he da var jeg borte hele dagen. Eh, da jeg hadde tenkt til å uh, ta opp videoen. Eh, men uh, det ble ikke noe av, så Og på lørdagen så hadde jeg egentlig ikke orka. Så Det er egentlig min feil. Eh, men det kommer nå i hvert fall. OK, vi skal prøve. Jeg uh, hater at... Skal okay, vi spawne her? Da er What a name, what a aim. Hello. Hello. Nei. gikk Ikke whatfuck. Ja, ah, ja. Yeah. 'Guard dog ready'. OK, vi tar ut det. det kommer en her nå. Det tar så lang tid. 'Guard dog killed the Åh, kom igjen. Herregud. Hvordan kan du OK, må vi få på beast Beastmode her Jeg vil ikke ha assist til Mates. Oh Nei, men hvor Buh! Move out of my way, teammate. Ok, vi til til å å... å den her, men... Oi, hvorfor har jeg opp uh, Det eneste du kan gjøre er å ...gjøre er beste til å få flere kills. Uh... Nei, jeg Come on! Enemy has a. Okay. Cry, to talk the timids. Okay, that one's on. Oh my god, Lodopo died? Oh my god. Oh my god. No, yeah, I don't like helicopters. It's so awful. Uh, okay. Where are you guys at? Wow. No. 41 kills. Ja, ja, det, det får gå. Det her var episode tre. Håper du har likt den. her, så Gjerne trykk 'like' hvis du har likt den. så, så ja, tusen takk for at du har på, Sjekkes den to som videoen, kommer etterpå, så snakkes vi. det her var mye Ha det, bro.